På samme tid som cellulosefabrikken på Tofte demonteres, spiren til en ny virksomhet I ferd med å slå rot på den tidligere industritomten. Store mengder tømmer fraktes I disse dager til Tofte, hvor det kuttes til flis. Tømmer fra lokale leverandører mates inn I flismaskinen, som en av de største I verden av sitt slag. Flisen fraktes deretter til Danmark for bruk I et fjernvarmeanlegg. Statkraft og Södra planlegger gjennom selskapet Silva Green Fuel produksjon av andre generasjons flytende biodrivstoff. Et biodrivstoffanlegg vil ikke stå ferdig før om flere år, men på Tofte det både dypvannskai, transportbånd, bygningsmasse og velegnet infrastruktur for å håndtere store mengder trevirke. Det overskudd av trevirke I Norden, og et behov for biomasse til et stadig økende antall fjernvarmeanlegg. Statkraft tester ut biomassehandel fra Tofte I høst. Det planer om å ha en mer permanent drift av fliskutting og trevirkehandel innen neste år. I første rekke planene å betjene det nordiske markedet, men biomassehandel øker internasjonalt, og med en havn som ligger så tilgjengelig til, det lett å nå andre markeder også.